President, før spørsmålet vil jeg også bare benytte anledningen til å ønske statsråd utenriksminister Anniken Huitfeldt velkommen til Stortinget som utenriksminister. I Hurdalsplattformen skriver regjeringen at Norge skal delta som observatør på statspartsmøten om traktaten om forbud mot kjernevåpen. Norge vil altså være det eneste NATO-landet som deltar på dette møtet. Mener utenriksministeren at forbudstraktaten er i tråd med våre NATO-forpliktelser, og hvilke reaksjoner har kommet fra allierte på at regjeringen har besluttet å delta som observatør på statspartsmøtet? Utenriksminister Huitfeldt. Takk for hilsen fra den tidligere utenriksministeren. Det som skiller kanskje utenrikspolitikk fra andre diskusjoner her i huset er at man ikke ønsker å misforstå hverandre bevisst, og det mener jeg er en veldig viktig verdi i norsk utenrikspolitisk diskusjon. Norge planlegger å delta som observatør på statspartskonferansen for forbudstraktaten. Dette innebærer ikke et steg i retning av å slutte seg til avtalen. Det er snarere en erkjennelse av at traktaten nå eksisterer, og at regjeringen mener det er viktig å være til stede der nedrustning diskuteres. Hurdal-plattformen bekrefter regjeringens sterke forpliktelse til NATO. Norge støtter fullt opp om NATOs strategiske konsept. Herunder NATOs forsvars- og avskrekkingskonsept, sist bekreftet på NATO-toppmøtet tidligere i år. Forsvarsministeren konsulterte i forrige uke med de allierte på NATOs forsvarsministermøte. Tilbakemeldingene var i tråd med forventningene. At Norge vil være observatør under statspartsmøtene til forbudstraktaten rokker imidlertid ikke ved våre forpliktelser i NATO. Norge vil fortsette å konsultere allierte land om disse spørsmålene. Det er brei enighet om hovedlinjene i norsk utenriks- og sikkerhetspolitikk, men på noen områder så har altså våre to partier hatt noe ulike vurderinger. Og på spørsmålet om atomnedrustning så har våre to partier historisk sett hatt en noe ulik tilnærming. Da vi så at Einar Gerhardsen kom med erklæringen om ingen atomvåpen på norsk jord i 1957, da det under debatten om Bratteli-doktrinen på 70-tallet om anløpspolitikk, og om at det var en forutsetning at ikke skip med atomvåpen skulle anløpe norske havner, og i diskusjonen om mellomdistansraketter på 80-tallet, i alle disse diskusjonene, så vil man se, hvis man går til kildene, at Høyre og Arbeiderpartiet har tatt noe ulik tilnærming historisk sett. For et drøyt 10 år siden så tok altså Jonas Gahr Støre som utenriksminister det humanitære initiativet for å skape ny framdrift i det internasjonale nedrustningsarbeidet. Og det skapte debatt da Stortinget, da den forrige regjeringen trakk ut Norge av dette arbeidet, og hele initiativet deretter tok en retning som var uforenlig med våre NATO-forpliktelser. Regjeringen vil være offensiv for å få framdrift i nedrustningsforhandlinger, men innenfor rammen av våre NATO-forpliktelser, slik Arbeiderpartiet har gjort siden Gerhardsen-regjeringen, like etter krigen, var med på å grunnlegge NATO i 1949. Eriksen Søreide. President, det er interessant med historietimer, men jeg er mer opptatt av det som skjer akkurat nå. Og i den nære fortid så har Høyre og Arbeiderpartiet ikke vært uenige om dette. Tvert imot har jo Arbeiderpartiet vært krystallklar på her i Stortinget at forbudstraktaten ikke er i tråd med våre NATO-forpliktelser, at vi hverken skal signere eller ratifisere, eller delta som observatør på statspartskonferanser når det har vært diskutert her i Stortinget. Og president, jeg spurte hvilke reaksjoner som hadde kommet, og utenriksministeren sa at de var som forventet, men da er jo spørsmålet hvilke reaksjoner forventet regjeringen på denne, etter min oppfatning og mange andres oppfatning, uforståelige og ukloke alenegangen i et så viktig spørsmål. President, det er ingen uenighet om målet, en verden uten kjernevåpen, men da går ikke veien via en observatørstatus til en forbudstraktat som både har svake verifikasjonsmekanismer og som ikke inkluderer noen av kjernevåpenstatene. Hvorfor har regjeringen valgt alenegang når de allikevel ikke skal hverken signere eller ratifisere? Utenriksminister Huitfeldt. President, representanten sin gjengivelse av historien, den nære historien, er noe feil. Hun leverte selv til Stortinget en utredning om atomtraktaten. Og det er helt riktig at jeg ved denne anledningen sa at det var uaktuelt og ikke i tråd med våre NATO-forpliktelser å undertegne denne traktaten. Det står jeg fast med. Men det står ingenting i denne utredningen om observatørstatus. Det har vært forventede reaksjoner på vårt ønske om å være observatør.
Det har vært fra atommaktene, og det har vært fra Høyre i Stortinget. Vi deler nok målet, men det er også slik at i denne salen har vært diskutert måten den forrige regjeringen drev nedrustningspolitikken. Og det har vært kritikk fra den forrige regjeringen fra flere partier. Jeg er jo ikke enig med Venstre og KrF som vil undertegne, som var en del av regjeringen Søreide, men jeg mener at den forrige regjeringen burde vært mer offensive, og det har denne regjeringen mål om å være. Eriksen Søreide. President, der regjeringen var offensiv, var der det var mulig å få til praktisk nedrustningsarbeid, og det gjaldt spesielt det internasjonale lederskapet vi tok på verifikasjon, der kjernevåpenstatene er med. Vi har også i tida vi satt i regjering startet et arbeid med irreversibilitet, som er to av fire faktorer som må være til stede for å få til nedrustning. Så president, det er jo ikke bare Høyre i Stortinget og atommaktene som har vært kritiske. NATOs generalsekretær har vært sterkt kritisk til det regjeringen nå gjør. Og reaksjonene har jo åpenbart ikke latt vente på seg. Men president, utenriksministeren sa at regjeringen støtter fullt opp om NATOs strategiske konsept. Kan utenriksministeren da avklare at i forbindelse med fornyelse av NATOs strategiske konsept som skal skje fram mot sommeren neste år, så kommer Norge til å støtte at NATO fortsatt skal ha en kjernefysisk avskrekkingsevne, så lenge det finnes kjernevåpen i verden. Utenriksminister Huitfeldt. President, denne regjeringen har vært ganske tydelig på at vi støtter NATOs strategiske konsept. Forrige gang vi satt i regjering, så fikk vi jo inn som en del av det som var vårt mål, at NATOs mål skulle være en verden uten atomvåpen. Og da fikk vi jo amerikanerne med oss på det. Og det viser at vi har vel vært en del mer offensive enn den forrige regjeringen har vært i disse spørsmålene. Jeg legger merke til at representanten snakker om verifikasjon, som var noe den forrige regjeringen var aktiv på. Vel, det var vel Støre som tok initiativ på dette området. Så det som er viktig for meg, og som har vært viktig for Arbeiderpartiet, siden vi ble med i NATO 1949, det er å stå trygt på NATOs grunn, være lojal NATO-medlem, men være mer offensiv i nedrustningspolitikken enn det som har vært tradisjonell høyrepolitikk.